Her skal du få et tips om meg. Har du noen grønnsaker I kjøleskapet som begynner å henge litt med nebbet, litt myke og slappe? Da det en ypperlig måte å bruke opp disse ved å lage en grateng. Bruk det du har I kjøleskapet og supplere med det du vil. Kutt I jevne biter. Kok opp melk og fløte. Tilsett urter, hvitløk og pisk inn noen egg. Hell over grønnsakene, strø på litt ost, noen smørklumper og sett I ovnen. Les hele oppskriften på bama.no.